da skulle kameraet være på, og vi går tilbake hit og starter. Og dere må bare avbryte så mye dere vil, og i forhold til filmen, hvis dere stiller gode spørsmål, så minner dere meg litt på at jeg må gjenta spørsmålene slik at en hører spørsmål og ikke bare svarer når en ser på film. Og dere må minne meg på hvis jeg gjør noe som blir dumt i forhold til filmen. Jeg er også litt usikker på når jeg begynner med regneark nå, om det er stort nok. Men hvis dere som sitter bakerst ikke ser, så ser en det helt sikkert ikke på filmen. Så da må dere minne meg på at jeg må prøve å få større tegn. Det går an. Skal vi se. Innholdet, sånn som jeg i hvert fall tenker akkurat nå, startet litt grann med å se på begreper. Hva mener vi med data? Hva betyr det at vi skal gå fra data til kunnskap? Hva innebærer det? Så skal vi se litt grann på forskjellige måter å samle inn data på. Her har nå jeg noen eksempel på måter en kan samle inn data, og jeg er helt sikker på at dere kan bidra med flere eksempel på det. Så er det tre måter, i alle fall her, som vi skal jobbe med i Excel. Måter å bearbeide data på for å få informasjon og kanskje kunnskap også ut av dem. Vi skal jobbe litt med statistikk, enkel statistikk. Vi skal jobbe med diagram, altså å visualisere og lage forskjellige typer diagram. Der skal vi gjøre litt, og så skal vi se på en del andre visualiseringsteknikker og prøve å vurdere litt hva som er bra måter å gjøre det på. Så skal vi se på en mulighet som heter for pivottabell, som er i Excel, og som beskriver et konsept som kan være greit å ha med oss når vi skal se litt grann mer på hva slags data en har i databaser, hvordan de er organisert, og vi skal se litt på hvordan vi kan bruke sånne her datavarehus, som er et begrep knyttet til databaser, men som også har noen paralleller over hit til pivottabellen. Så skal vi snakke litt om store datamengder, hvor de kommer fra, hva en kan få ut av de, og hvordan en jobber for å få informasjon ut av store datamengder. Og så har vi øvingene da, vi snakket om det, fire obligatoriske øvinger, pluss at dere skal få jobbe med et case der dere velger litt tema og data selv. Verktøyet vi skal bruke er i all hovedsak regneark-basert Excel. Vi er nødt til å forholde oss til hva en database er, og i den forbindelse så skal vi bruke Access til å i hvert fall demonstrere, og kanskje vi lager en enkel øving slik at alle får lov å prøve å lage en database i Access. Men jeg vet at noen av dere går på databasekurs, så vi skal ikke ha noe voldsom vekt på det. Og så skal vi se litt grann på disse verktøyene som Google tilbyr, som er litt av det samme som i Excel, men det er litt tøft når det er på nett og sånn, så vi skal kikke litt på det. I dag nå så skal vi starte med noen begrep, så vi skal begynne med å se på hva det betyr at vi går fra data til kunnskap, og se på overgangen der. Og så må vi starte ut en plass, og da skal vi begynne med at vi tenker oss at vi har samlet inn data. Og før vi kan begynne å bearbeide de dataene, så må vi ofte gjøre det vi kaller for vasking. Altså vi må på en måte plukke vekk data som er irrelevante, data som kan være feil. Og det kan vi gjøre blant annet ved å lage noen enkle makroer i Excel, som kan rydde opp i datasettet vårt. Så det er det som blir på en måte den praktiske øvingen i dag, hvis vi kommer så langt. Vi får se. Det er i hvert fall målet at vi i løpet av lab-teamen skal komme dit. Dere har sikkert en sånn oppfatning av om du ikke klarer kanskje alltid å sånn helt tydelig sette ord på hva du mener med data, så jeg er helt sikker på at det er et ord som inngår i vokabularet ditt og som du kan bruke i mange sammenhenger. Jeg kan jo dreve og google litt grann da, for å finne definisjoner, og
En måte å definere data på er å si at det er det fysiske grunnlaget som skal til for å tilføre oss informasjon. Og det hvor fysisk det kan en nå, kan mene med fysisk her, kan en også diskutere da. Men dataene må være slik at de kan registreres, og de skal kunne lagres, og de skal kunne behandles, og de skal kunne flyttes av menneskeskapte innretninger. Og nå tror jeg at før vi begynner med mer sånne fine ord, så skal vi tenke på hva data kan være. Og data kan veldig godt være tall. For eksempel på det kan være, skal vi se, vi kan ha 14012014. Der står det 1, 2, 3, 4, 8 siffer. Tolker dere de når dere ser de med en gang? Så tenker dere at det er datoen i dag. Kunne det vært et telefonnummer? Det kunne vel det, tror jeg. Det er i hvert fall 8 siffer, ja. Så, nå er jeg litt usikker på hva slags siffer som er i bruk i telefonnummer i Norge, men jeg tror det kunne vært et telefonnummer også. Sånn at i det øyeblikk vi sier at det er en dato eller et telefonnummer, så tolker vi dette. Men selve dataene her, det er 8 siffer som er skrevet etter hverandre. Hvis du kikker på det som står på transparangen her, så begynner jeg bortover med D, A, T, A, mellomrom, K, A, N, mellomrom, D, E, S, S, ikke sant? Her med bokstaver. Hver enkelt bokstav kan jeg kanskje si er data. Jeg kunne kanskje også sagt at ord var data. Men når jeg setter de sammen til en setning, så gir det oss mening. Og da går det over til fra å være bare data til å være informasjon. Skal vi se et annet eksempel på data. Nå skal jeg kikke litt på jukselappen min. Sånn. Hva sier det for noe? Ja, veldig bra. Matematisk data eller PC-data? Matematisk data, da mener du at dette er et eller annet tall. Det kan være fra totalsystemet. Nettopp. Det kan være et tall fra totalsystemet. Klarer du å se hvilket tall det er også, du, kanskje, hvis du skal se på det? Skal vi se. Den bakerste er hvor mange enere jeg har. Ja. Så den er enere. Den neste er antall toerer. Og så 4-er, og 8-er, og 16, og 32, og 64. Så her har jeg en 64-er, ja, og en 8-er, og en 1-er. Og når jeg legger de sammen, så får jeg at det er tallet 73. Så det er bra. Så da har du tolket et binært tall som består av bare 0-er og 1-er, som et tall som er en mengde som kan stå for et eller annet. Kunne det stått for noe annet? Noen av dere som kommer på noe annet det der kunne vært? Nå sa du matematisk tegn, men det blir jo brukt i dataverdenen, ikke sant? Kan en sånn tallrekke stå for noe, altså en sånn sifferrekke med nuller og enere stå for noe annet enn et tall når vi jobber med data? Nettopp. Og det må bety at dette kan også være, for eksempel, ikonnummer 73, ja. Kjenner du til noen sånne faste standarder for ikoner som vi har nummer på? Prosenttegn og utropstegn, ja, og sånt.
Og det er mye mer sånt, ikke sant? For på tastaturet her så har jeg mye sånt. Så denne her er altså nummer 73 eller 100001001. Det er et tegn fra et sånt tegnsett som blir brukt, som er vanlig brukt på data da, når du skal tolke disse tegnene på tastaturet. Og det er faktisk da ASCII-tegnet for en stor I. Så det er bra tenkt. Så alle disse tegnene vi har på tastaturet, og flere til, da, de har sånne koder som en bruker når en jobber med data. Men tall pleier jo da å være størrelser og mengder, men det kan være andre ting her. Vi så det var en dato, det kunne være et telefonnummer, og det kan være en bokstav i tillegg. Og vi ser at vi er nødt til å tolke disse dataene. Så ser dere også at noen data med skille mellom kvalitative eller kategoriske data og de som er numeriske. Så numeriske data er tall som står for mengder av et eller annet, eller antall av et eller annet, mens de ikke-numeriske dataene, det er, vil da typisk være noe andre ting, for eksempel bokstaver, tegn eller noe helt annet. Vi skal se masse eksempler på dette. Men det kan være greit å ha skille mellom numeriske og ikke-numeriske data litt klart for seg, fordi at disse numeriske data som består av tall, de er det relativt greit både å begynne å jobbe med statistikk, statistikkbehandle tall, så det er greit å ta fatt i de med statistikk uten å gjøre noe videre med de, og det er også relativt greit å visualisere de. Mens disse, så må en kanskje tenke seg litt mer om å finne gjøre noe omkoding eller et eller annet lurt for å få både behandle de statistisk og for å få visualisert. Men det kommer litt an på. Hvis vi da beveger oss over til informasjon, så øker det en kaller for abstraksjonsnivået. Da legger du noe tolkning inn i det, og det blir ikke så konkret. Altså disse dataene, det er konkret. Det kan peke på ett tall og firere og sånn, som jeg har tegnet, skrevet på tavla. Men når jeg skal abstrahere og si at dette betyr datoen i dag, så har jeg gjort noe litt mer abstrakt og knyttet dette til et abstrakt begrep dato. Disse her dataene som da er symboler, de blir informasjon når du bruker de til å referere til noen ting. Og her har jeg vært og googlet, klippt forskjellige sånne definisjoner på hva informasjon er. En er at dette kan være mønster i dataene, og når dere ser etter om dette skal være en dato, så ser dere mønster, dere finner igjen årstallet, måneden, dagen, slik at det i veldig stor grad for at vi skal få informasjon ut av en mengde data, så leter du etter et mønster. Her også leter vi etter et mønster, ikke sant? Vi bestemmer oss for at mønster er at den er enere, den er toere, og så videre. Og når vi kjenner det mønsteret, så klarer vi å finne ut at dette er 73. Og hvis vi hadde hatt denne her ASCII-tabellen ved siden av oss og slått opp i nå, så ville vi også ha kunnet sett i det mønsteret at dette kan representere den store I-en i dataen. Så i det øyeblikket dataene dine blir til informasjon, så refererer de til noen ting, du abstraherer litt mer. Der er et mønster ute og går, det er ikke bare enere og nuller eller tall eller bokstaver i hytt og vær. Og så kan en gå enda et nivå opp, kanskje. En gjør i hvert fall det i noen sammenhenger og sier at for å få kunnskap så trenger jeg informasjon. Og da tenker en at det som en definerer kunnskap, synes jeg er ganske vanskelig, men da skal du i alle fall kombinere denne informasjonen din med både din tidligere erfaring med konteksten informasjonen dukker opp i,
Du skal tolke informasjonen på et eller annet vis, og som regel så skal du også reflektere rundt det, og kanskje på en måte omformulere, stille noen spørsmål, et eller annet. Og kunnskap er jo et begrep som en knytter til læring, da. Så jeg tenker at når vi nå skal jobbe med å gjøre data, og hente ut informasjon fra data, finne mønster i data, presentere det på en måte som gjør at vi ser det mønsteret, at det gir oss informasjon, så vil vel målet være, når en jobber med dette, at en skal øke kunnskapen, enten sin egen eller andres, på et eller annet vis. Men det finnes, altså, kunnskap er et begrep som er vanskelig å definere, og som mange filosofer har jobbet med å definere, og en vil finne ulike definisjoner på det når en leser forskjellige bøker og sånn. Så det er for så vidt spennende, men jeg tror ikke vi skal henge oss opp i det her, men vi kan i hvert fall si at at informasjon er på et litt mindre abstraksjonsnivå enn kunnskap, og at du må tolke det inn i en eller annen ramme. Så når vi lager fine grafer og statistiske framstillinger, så er ikke det sikkert at det gir oss nødvendigvis så mye kunnskap om det temaet som vi jobber med i den oppgaven. Det vi kan håpe at det gir oss kunnskap om hvordan vi kan bearbeide data. Så var det dette med å hente inn data. Og det kan en hente inn på veldig mange forskjellige måter. En måte å hente inn data på er å bruke et spørreskjema. Og da skal jeg bare vise et eksempel på et sånt spørreskjema, litt for å belyse dette med kvalitative, kvantitative data. Bare kikke bitte litt på det, skal vi se, da må jeg ut her, og så skal vi gå dit. Ser dere bakkerst? Sånn omtrent? Det er mulig noen av dere har vært med på denne spørreundersøkelsen. Den ble gjort i 2011, det var noen som smiler her, så kanskje dere husker det. Blant elever på VG3, på de skolene, 7 store skoler i Møre og Romsdal. Og det var snakk om bruk av digitale hjelpemidler og læring. Og da, når elevene svarte på undersøkelsen, så altså når du skal utforme et sånt skjema, så er greia å prøve å lage det slik at vi klarer å behandle svarene ved hjelp av et dataprogram. Takk skal du ha. Og det startet ut her med å skrive opp de 7 skolene som elevene gikk på, og så skulle de enten, jeg husker ikke om de skulle sette et kryss foran eller ringe rundt, i stedet for at de skulle skrive navnet på skolen sin. Skulle de ha gjort det, så hadde de stavet det forskjellig, og hadde dukket opp masse rot, men nå får vi på en måte styrt inn mot at du skal, dette er de 7 alternativene, der er ingen andre, du går ikke på noen annen skole enn disse skolene her. Neste, kjønn, i stedet for at eleven skriver, 2 valg, M og K, kryss av, mann, kvinne. Og så skulle en på samme måte oppgi hvilket programområde en gikk på. Og de tingene var relativt greit å utforme. Så kom det et spørsmål som kom for så vidt innhentet numeriske data, men det er nok et spørsmål det er vanskelig å svare på for en del, fordi at det er ikke alltid likt. Hvor mange dager i løpet av en skoleuke har du med deg PC på skolen? Aldri. 1-2 dager i uka. 3-4 dager. 5 dager hver dag. Valgte vi her da å dele opp i. Fordi vi regnte med at om vi skrev 0, ja, aldri har vi, 1, 2, 3, 4, 5, så vil kryssene bli uansett satt tilfeldig. Så det å si at jeg har den med aldri eller omtrent alltid er greit, og så er det liksom
noen få dager, de fleste dager, men ikke alle. Så vi her gjorde vi et valg for å få styrt eleven inn på et eller annet. Så kommer den neste, hvor mye tid den bruker. Og her er også egentlig svaret er numeriske data, for vi kunne tenkt oss at en kunne ha spurt om timer, ikke sant? Ut av en skoledag på 7 timer, hvor mye tid bruker du? Kunne den ha oppgitt i prosent, eller i minutt, eller timer, eller et eller annet? Det gjetter jeg på at det er veldig vanskelig å svare på, i hvert fall hvis den skal gjøre det ordentlig. Så da tar en konsekvensen av det og lager seg en skala som går ifra null, ingen tid, og til svært mye tid. Og de fleste lå en plass midt i. Kanskje litt ned mot ingen tid, faktisk. Det var veldig få, det var ikke så gruelig mange som var der, og det var få som var der. Men det var en god del her og litt for mange borti der. Ja. Og på samme måten, i hva grad syns du denne typen PC-aktivitet går ut over skolearbeidet ditt? I ingen grad, i svært stor grad. Så det dere legger merke til her nå, det er at de dataene som i utgangspunktet er kategoriske data, altså det er ikke numeriske data, de tolker vi nå med noen tall, ikke sant? Men allerede i spørreskjemaet gjør de om til tall. Og det er selvfølgelig fordi at dette dataene her ønsker vi etterpå å jobbe med statistikk, og vi ønsker å visualisere svarene. Vi skal telle opp, og vi skal lage diagrammer, og vi skal regne ut gjennomsnitt og standardavvik og forskjellige ting. Og da er det om å gjøre å lage skjema punkt 1, slik at det er mulig å svare rimelig greit uten å, at det blir alt for mye sånn gjetting og styr, at du har en sjanse til å svare ærlig og relativt ordentlig. Og punkt 2, at svarene kan gjøres om til en tallskala som forteller oss noe meningsfylt etterpå. Flere her også, tror jeg, med eksempler på dette. Her spør vi om utbytte ut av forskjellige typer av innhold på et nettsted. Og da går de fra godt utbytte til godt, middels, lite. Og så er det noen som ikke har erfaring med dette, da, så de havner i en sånn egen kategori. Du kan ikke si noe om utbytte når du ikke har prøvd. Og igjen så går det an å tallfeste dette utbyttet nå med 1, 2 og 3 for eksempel, og på den måten klare å regne ut et slags sånn gjennomsnitt, om gjennomsnittet ligger et sted mellom godt og middels for eksempel, eller på lite, eller hva nå gjør. Så det er om å tenke ut svaralternativene her, slik at de kan i størst mulig grad gjøres om til tall. Ja, samme her også. Tilbake hit, og så klikker jeg her. Så dette her spørsmålet, kvalitative, kvantitative data, er det mulig å ta tak i kvalitative data og gjøre de kvantitative? Og det er slett ikke alltid mulig, men noen ganger går det an, og da er det for så vidt fint da. Når vi hadde ute dette spørreskjemaet, så fikk vi de inn. Og så ble nå alle disse svarene som kunne gjøres kvantitative, de ble lagt inn i et regneark, og de ble også lagt inn i et statistikkprogram da. Men i utgangspunktet så ligger de i et regneark. Og da hadde vi en haug med det vi kan kalle for rådata her. Hva gjør vi nå? Er det bare å sette i gang og analysere, eller er det noe rusk her som vi burde få vekk? Og da kommer du inn på dette med datakvalitet, og da må en i hvert fall spørre oss om er dataene korrekte? Og i forbindelse med en sånn spørreundersøkelse, så er det et ganske relevant spørsmål å stille. For eksempel, Så må spørsmålene våre ha vært sånn at den eleven som skulle svare på, de skjønte spørsmålet. Og noen av spørsmålene i den undersøkelsen var nok slik at eleven ikke helt har skjønt hva vi spurte om. Fordi vi brukte ord på litt forskjellige måter.
I neste omgang så må en sikre seg at elevene ikke bare krysser i hytt og vær, men at en har virkelig tenkt gjennom og ikke bare satt kryssene tilfeldig. Det kan være vanskelig å sikre seg helt mot, men det går på måten det blir gjennomført, og at en i hvert fall forsøker å ordne seg med korrekte data. Og så kommer det an på om de elevene som har svart er representative for den elevgruppen vi vil si noe om. Vi vil si noe om elever som går på studiespesialisering og som er på tredje året. Her har vi valgt, denne undersøkelsen tror jeg vi har ganske korrekte data, fordi vi hadde med oss en veldig stor prosent av de aktuelle elevene ble faktisk spurt her, for vi var på alle store skoler. Men det er altså det utvalget du gjør når du plukker ut elever til å svare, det er viktig for om du får korrekte data. Så kan en lure på om det er fullstendig. Burde vi ha vært på noen liten skole, eller er det liksom en eller annen grunn som gjør til at det er grupper eller et eller annet som gjør at vi ikke får dem med? Og om dataene er gode nok i forhold til det vi skal bruke dem til, da, det kommer litt på utvalget vi har gjort. Og så kommer det også an på om spørsmålene vi har stilt er slik at vi virkelig får svar på det vi hadde tenkt å spørre om. Og i ettertid så er det alltid noe annet en kunne tenkt seg å spørre om. Men det tok jeg godt, så en må bruke de dataene en har, og forhåpentligvis få svar på mesteparten av det en har tenkt å bruke det til. Men i alle fall, så når en da sitter med et datasett og har tenkt gjennom disse tingene her, så vil en som regel måtte luke ut noen av dataene fordi de ikke er bra nok. Enten fordi det er ufullstendig, ikke skikkelig fylt ut, fordi at eleven tydeligvis har tullet, bare skrevet rot eller et eller annet sånt. Og prosessen der som da går på å på en måte få vekk det som åpenbart er feil og som kan tas ut, det kaller en for å vaske dataene. Og det kan gjøres manuelt, eller det kan automatiseres. Men nå tar vi et kvarter pause, og så skal vi gå i gang etter pausen med å se på det der med vasking.